Kjendistett av årets blogger skulle kåres på Vixen Blog Awards i kveld. Og hedersgjest var selvfølgelig Tucci, som vant Grand Prix foran 1,3 millioner mennesker i helgen. Hvordan har de siste døgnene vært? Lite søvn, men mye kjærlighet. Og folk har bare, folk på bussen og på gata som har tatt tak og gir meg så mye tilbakemeldinger og så mye støtte, så det har vært egentlig ganske fantastisk. Og du kom deg på jobben også? Jeg kom meg på jobben. Jeg var litt sånn, litt ør i huet, men jeg satt på kontoret mitt og fikk en utrolig velkomst av jobben, så det var fint. Men hva tenker du om dagene som kommer fremover nå? Vet du hva, jeg prøver å bare få en struktur på dagene og lande litt, for nå har det vært veldig mye mediestyr og veldig mye presse. Så nå tenker jeg bare å få beina plantet godt på jorda igjen og fortsette det jeg drev med.